forkjenner til det sterke båndet mellom beatkulturen og Norge. I Kristiansand så har vi verdens største samling av beatkunst som befinner seg utenfor USA. Og det skyldes at i sin tid var det en lege som heter Reidar Vennesland som donerte hele sin store samling av beatkunst i to omganger. Første omgang var i 1971 til Kristiansand Katedralskole Gimle og i 1978 til Universitetet i Agder. Reidar Vennesland sa i sin tid at han foretrakk skoler framfor museer. Han ønsket nemlig at kunsten skulle befinne seg en plass det var unge mennesker som ikke nødvendigvis går på museum til daglig, og at kunsten skal skape inspirasjon og nysgjerrighet. Hva tenker de om beatkunsten som henger her på UiA? Altså, den er jo litt rar. Det som er så kjent med beatkunsten er jo at han er litt dyster. Flere ganger har jeg sett på KKG, der skolen jeg gikk på for eksempel, så bruker de andre materialer. De hadde ikke så mye penger til det. Så de brukte alt av lerret og papirer og litt sånn, ja, tekstiler til og med. Så litt alternativ kunst. Beatkunsten som henger rundt på UiA, det inspirerer veldig med at det på en måte er et så stort mangfold da, av kunstverk. De varierer veldig. Så jeg føler at uansett hvem du er, så klarer du på en måte å finne et verk som du liker veldig godt. Da. Vi kaller det beatkunst her på UiA, men det formelle begrepet er jo amerikansk ekspresjonisme fra vestkysten. Beat-generasjonen var unge eksperimentelle kunstnere som samlet seg på vestkysten i USA. De var i opposisjon til et amerikansk etterkrigssamfunn preget av materialisme og sensur. De ønsket en ny livsvei. De ønsket et uttrykk som kunne på en måte vise hva de føler som var feil i samfunnet. Ja, jeg liker jo veldig godt det at det er ekspresjonistisk. Da. Det at det, liksom, det viser følelse. Og hvis du ser for eksempel på mange av portrettene, da, så er de øynene følelsesladde. Alt er liksom veldig... Du føler noe når du ser på det. Det er det jeg liker best med kunst. Da. Det er når du føler noe. Dette er et av mine favorittverk fra Beat-kunstsamlingen. Og noe som gjør at... Det er det. Jeg har flere, altså. Men det er noe med den følelsen som den vekker i meg. Det er noe veldig trist over det, og spesielt det blikket og den blå fargen. Det er noe som gjør at den berører meg, og faktisk minner meg også litt om kjærlighetssorg. Det at det er et selvportrett synes jeg er enda finere, for det er, sånn, det er en måte en kunstner kan se seg selv på. Eller hvordan man ser seg selv. Han har liksom gjort seg selv, han har ikke gjort seg liten, han har gjort seg stor og mektig og betydningsfull. Ja. Ja, veldig, veldig stilig. Og det er ikke få ganger jeg har stått og ventet på å komme inn i et auditorium. Og da ender det alltid med at vi står og snakker om et av verka som er ut forbi det auditoriumet. Da. For det er jo kunst på en måte overalt på hele UiA, nesten på alle vegger og uansett hvor du går. Vi er veldig stolte på UiA at vi har denne fantastiske, unike samlingen. Og vi ønsker at flest mulig skal få rede på at vi har nettopp denne samlingen. Beatkunsten henger permanent i Vrimlehallen og i B-blokka i alle tre etasjene. Neste gang du er på biblioteket på UiA, så kanskje du sitter der og leser og kikker opp, og rett ved siden av deg er det et beatbilde. Og da vet du kanskje litt mer om hvorfor det bildet henger der nå.